skal begynne i første klasse til høsten. Jeg heter Randi og er rektor her på Radio skole. Nå er vi litt lei oss for at ikke vi ikke har fått hils på dere og har hatt førskoledag. Det skulle vi så gjerne hatt, men dere skjønner hvorfor vi ikke har fått det til. Så satser vi på at det blir ekstra bra når dere starter til høsten. Her på Randenborg skole står vi nå ute midt i skolegården, der vi har harelabben og flere bygg rundt. I det store bygget så skal dere være i første klasse. Der er første klasse i år også, og Akse er der også. Men nå har vi en her som heter Agnes, som har gått i første klasse dette året. Og da har jeg lyst til å spørre Agnes litt, hvordan har det egentlig vært å gå i første klasse på Randenborg skole? Hvordan synes du det har vært med å bli tidligere og sånt da? Har det vært greit i den fulle klassen? Det er bare bra at jeg har fått alle venner og deres klasse og sånt. Det høres bra ut. Har dere blitt kjent med noen nye etter at vi begynte her? Mange. Ja, så fint. For det er viktig også, men hva gjør dere egentlig i teamet da? Og mer fra Agnes etterpå, så vi skal høre mer fra Agnes etterpå. Og så har vi Mariette med her også. Mariette har hatt første klasse dette året. Og da kanskje lurer vi på litt rundt det da, Mariette. Ja, det jeg ville si var at vi gleder oss veldig til å møte dere. Og til å bli kjent med dere. Dere kommer til å lære mange nye ting, og bli kjent med mange nye barn, og leke sammen. Og så tenker jeg litt på at det er viktig å fortsette å øve på å gjøre ting selv. Gå på do selv, leke seg selv, knyte skolissene selv, være sekken sin selv. Sånn? Og så fortsette også å øve på å være nysgjerrige, og lytte til andre, både barn og voksne, når de prater. Det var mye, men det var veldig bra. Men det er litt viktig også å få med seg det Agnes har også, med at hun har blitt kjent med så mange nye. Det synes jeg var fint å høre. For det som er når dere kommer til Randenborg skole, det blir tre førsteklasser til høsten også, akkurat som dere har hatt, Agnes. Og så er de helt fulle, det vil si det er 28 i hver klasse. Da vil det være to lærere som har hver klasse. Så det skal være kanskje av og til en til. Så det blir mange voksne rundt, men samtidig så er det mange barn å bli kjent med. Og det er veldig fint det du sa. Vær litt nysgjerrig på nye barn også da. Ikke bare tenk at jeg vil bare være sammen med den jeg kjenner fra barnehagen. Da blir det litt kjedelig nesten. Ja. Veldig kult. Det er bra for alle i klassen at alle har noen å være sammen med. Men siden ikke dere fikk komme her da, så kanskje dere kan få se litt film i alle fall av skolen. Så hvis vi tar og viser litt av det store bygget der dere skal ha første etasje, klasserom. Tre klasserom der. Og så har vi et bygg der, som dere kanskje ikke kommer til å være så mye, men det er likevel et kulturrom der med bibliotek. Og så har vi det som heter bygg 4. Der er det de store på mellomtrinnet som har klasserom. Så der skal ikke dere ha mellomtrinnet. Så er det mange som synes hva som er gøyest, hva tidligst med Randenborg skole, det er mange som synes er harelabben. Det er den fine lekeplassen vi har. Og der ser det en del barn der nå. Agnes, har du lyst til å ta en runde på herrelabben nå? Ok. Da må vi se når Agnes leker litt på herrelabben, tror jeg. Kom igjen!
Velkommen til Uranienborg skole!